Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see us through. Hei alle sammen, velkommen til en ny episode. I dag så spiller vi Toblin Manuel. Jeg med Markus. Og, hallo. Og ja, kan være at Marius kanskje kommer med senere i episoden. Kommer han på om han kommer eller ikke. Hei Markus, jeg kan se på deg. Jeg ser på deg, Markus. Vent, er den... ok, mens jeg går gjennom det der intro-greiene, så kan jeg sjekke ut noen kister. Hvor er alle kistene? De er jo helst ved trær, da. Ah. For jeg ser ingen da, i det hele tatt. Dette kommer til å bli et problem, ikke sant? Neida. Eller i hvert fall ikke for meg, da. Ja, ikke for deg, men... Åh, jeg ser en, jeg ser en, jeg ser en. Ja, da, steinsverd. Nå vinner jeg. Åh, jeg fant en kjøst. Ja, alt jeg trenger. Åh, jeg fikk bare pille bøde. Åh, og så fikk jeg et. Jeg må ha på meg hetta mi. Du, gjett hva slags sverd jeg har. Hva slags? Tre? Jern? Hæ? Jern? Tre. Lull. Kan jeg få seg selv? Yes! Ok, la oss se. Hva ble du? Å, vent, vi kan ikke si det. Kom igjen da, vi sier det denne runden. Nei. Greit. Hvorfor det? Fordi. Er du traitor eller noe sånt, og så vil du bare skryte om det? Hvis jeg hadde vært... Åh, nå. Hvor er du henne? Ok, bare husk at hvis du er traitor, ikke ta target meg. Å nei, det er her, Markus! Hold deg unna meg! Jeg går inn til traitor-kjesteren, da. Hold deg unna meg, Markus! Ja da, slapp av. Hold deg unna! Ditt monster! Ok, i vent, så bare... Nei! Gå i testeren, Markus. Hva er det der oppe, egentlig? Nå er det bare tryggere å være her oppe. Jeg vil være med dere. Vil jeg gå vekk? Jeg vil ikke dø! Du er trader. Nei, det er jeg ikke. Hva gjorde du da? Det er jeg ikke, Markus. Hva? What? Jeg legger. Jeg går. Benavun? Ja. Jeg legger opp litt grann. Wow. Døde du? Nei, døde du ikke. Jeg liker at ingen har fersket deg. Ok, så kommer den opp. Nå bare venter jeg på at det kommer noen. Jeg kan spennere og se om det kommer noen. Åh, det kommer en fyr mot deg. Bare vent til han kommer ordentlig opp, så at han ikke faller ned. Åh, nå så den og falt ned i zombie. Ok, nå må du passe godt på. Shit, ass. Ok, sier du fra hvis du... Åh, nei, du! Nei! Ja, da ses vi vel i neste runde. Ja, det gjør vi, vet du. Og vi er tilbake, rett og slett. For at jeg... Eksplosiv diarré! Markus, nå må jeg drepe deg, for at nå vet du for mye. Ok, men så bare leter etter noen kjester, og dette mappet har faktisk spilt på oss så før. Ok, her er det en. Men jeg trenger bare en kjeste. Og der er det to, og der er tre, ok. Det er lurt å gå til endokjestene, for altså, nå har tida gått ut. Da får du, når du får rollene, da får du endokjest. Eller da kan du ta det og få gjensvart. Ups. Ikke skade meg. Jeg spiser nettopp middag. Ups. Nei, det fortsetter. Så ja, første runde som bare blir en traitor, er det en tilfellighet, eller er det et tegn på at jeg skal bygge... Åh, begynner vi, følg meg, det er enda kjøst der! Åh, hvor? Jeg vil ha den! Jeg vil ha den! Den er der borte! Ok, det er ikke verdt det. Du, blir du med å bare slå dem utfor? Hvis man slår dem utfor, så dør de. Wow!
Men ikke kill me. Det kommer an på hva rollen blir. Oh, jeg er detektiv. Jeg er verdens beste detektiv. Oh, han overlevde faktisk. Han killte to andre. Vilhavn. Wow! Wow, wow, wow. Jeg døde. Og jeg drepte en innsynt, jeg. Med et uheld. Døde du? Ingen kommentar. Nei. Eller nei, det gjorde jeg ikke. Jeg ble dasket utenfor, jeg. Jeg så det. Etter at jeg tok og så drepte den der slime-duden. Det er bare sånn, alle er døde, de som prøvde å få denne kista der. Du bare ser fullt av zombier i vannet. Og en av de er meg. Ok, jeg skal prøve. Åh, jeg fant en snake raider! Hvem da? Eller ikke si det, ikke si det, ikke si det. Ikke okay. Si det. Hvis du ikke sier det, så spiser jeg en eplekakke, så blir jeg lei meg, fordi det ikke er en god eplekakke. Han heter... Ok, uff. Ok, denne videoen kommer til å hete Magen min lager rare lyder. Kilo! Kilo! Kito! Gå i testen! Gå i testen nå! Gjør det! Ah, jeg slår med boken min! Men... Ah. Holy fucking! Hva skjer der nede? Åh, jeg bare hvis jeg hadde kunnet fortalt deg venn som bare... Nei! Jeg tror det er en kjent fyr her. Ah, så gøy. La oss altså spise han og offre han til gudene, fordi vi føler for det. Ja. Og så skal vi spise babyen hans også. Åh, jeg blir så synssykt god i denne pakkaren nå. Og så falt jeg. Ja, men Overwatch. Finnes det parkour på Overwatch? Nei. Men det har vært gøy, egentlig. Jeg er for hekta på Overwatch, folkens. Det er sånn at når vi filmer dette, så er det sånn at jeg bare må spille en runde til, så kommer jeg til å ta og level opp til level 100. Og det er gigantisk milestone, når jeg bare treffer level 101 etter det. Som jeg mest egentlig har gjort innen dere ser på. Fordi at... Vil dere se på meg? Nå trykker jeg det episke hoppet, så fort jeg ser. Jeg føler ikke for å se på. Ok, da hopper jeg. Wii! Haha, jeg så på. Aha, hver gang jeg tar så prøver å lage med den der rare lyden som kommer fra magen min, så bare... Nei, nå gidder vi ikke å lage den. Jeg hater dette mappet. Hva er dere har spist for noe, Bilhavn? Noen svenske greier, tror jeg, som ikke smaker noen ting, som om man har på ketchup og... Ja, krydd og alt det er for at det faktisk skal smake noe. Hva var det for noe, egentlig? Det er noe sånne greier med kjøtt i. Greier med kjøtt i? Lang historie. Og så går jeg og tar denne kisten. Jeg ser enderkisten, jeg. Den skal jeg gå for. Markus, hvorfor snakker du nesten ingenting? Må jeg ta så kalle videoen for Markus og ødelegge videoen igjen? Nei. Jo. Det er fordi du stiller meg ikke spørsmål. Ja, men fortsatt. Tenk på YouTuben. Hører magen din rumle. Er du en YouTube? Nei, men den er en YouTuber. Du er en YouTube, du. YouTube. Please si at jeg får den. Jeg fikk den ikke. Ditt monster. Ser du hva jeg ble? Hva da? Hold inn tab. Er du detektiv, du? Ja, folk prøver å drepe meg med en gang, dårlig gjort. Jeg går i testen. Slapp av, folkens. Bare ikke drep meg. Markus, hjelp meg. Hvor mange liv har du igjen? Vet ikke. Jeg fikk... Vent, hva? What? Hva er det som skjer? Jeg mistet 20 kammer for å drepe noe, men vi drepte ingen. Kanskje du at du hittet et så falt han ned, og så tok det litt lang tid for å dø? Kan jo være. Hvor er du henne, Binnavun? For helt ærlig, jeg vet ikke. Hvordan ser det ut da? Jeg er ved Traders-restaurant. Ah.
Har du testa? Nope. Jeg vet ikke engang hvor den er. Kompasset. Ja, men jeg fulgte kompasset, men den bare ledet meg til et gigantisk hull eller noe sånt. Hvor Det er er den? noe sier meg at du er trader. Jeg er ikke det. By. Å, Benjamin, gå inn der. Hvor er du? What? Jeg er oppe på treet. Hæ? Wow! Skal du prøve å drepe meg eller noe sånt? Du, prøv å gå inn i den. Ok, det skal jeg. Å, du er detektiv, du. Gå inn. Ja, jeg skal vente på at de er ferdige. Jeg vil ikke bli drept der inne. What? Markus, hjelp meg! Han slo meg! Hvem da? Han der Flopa-fyren, jeg tror at han er traitor. Snapchat! Jeg tror at han der Flopa-fyren er traitor. Kan du bare teste nå? Ok. Hva skal jeg teste for noe? Du skal gå inn der og se om du er trader. Hvorfor det? Wow! Hvorfor skyter du? Vent. Skjønte du virkelig ikke før nå? Jeg skal bare gi deg sjanse! Du skal ikke fortelle noen! Det er så kjopp. Jeg skulle gi deg en sjanse! Med hva da? Må du? Nei! Og så sier boom, what you say? Oh, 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 oh. Boom, what you say? Oi da, oi da! Det så jeg ikke for meg, det så jeg ikke for meg! Jeg tror jeg har pratet noen folk til. Jeg sa at jeg hadde tenkt, jeg drømte nesten at jeg var en traitor i stedet når jeg tok oss og sa, hva? Og så holdt jeg på å si, hvorfor fikk jeg 10 poeng for å ta oss og drepe en innocent? Jeg visste ikke engang at jeg var traitor før langt ut i... 10 på 15. Ja. Jeg visste ikke engang at jeg var traitor. Hvor mange runder til skal vi ta? 3 runder til? Nei, 2. Eller 1. Kanskje. 2. 2. Kom an på hvor lenge den var vel. Dette her blir sikkert mest sengt i siste runde, så jeg kan spille litt Overwatch også. Altså, jeg får redigert videoen. Altså... Men, alle sammen, hvis ikke denne videoen kommer ut, så er det på grunn av Marius. Det er fordi Marius, en som heter Marius, altså LMTB, også på YouTube. Marius Joachim. Altså, han er Marius, han skulle egentlig være med på en av videoene våre. Eller videoen til Bin Eivind. Dette er klassifisert info, så dette må jeg ta sånn og bipe ut. Jeg tror ikke du klarer det. Jo, det klarer jeg så desto, for jeg har Windows Movie Maker. Selv om jeg ikke vet hva jeg gjør lenger med den. Men, jeg bare tar inn så en sånn pip, jeg er på internettet. Så bare setter jeg den over det du nettopp sa. Jeg fikk noe spytt i munnen. Tror du dette er en lek, Markus? Se på den kjeksen, og tenk på hva du har gjort. Og vent, jeg har vært traitor 2 ganger i denne episoden. Det er umulig at jeg skal bli traitor nå. Eller, ja, det er vel det. Du skriv skråstrekk rolle, så finner du masse forskjellige ting. Rolle? Skråstrekk rolle, ja. Det skjedde ingenting da. Fordi da skal du få sånn at du kan velge rolle, men det koster 10 tokens da. Det er jo ikke gøy. Men så har jeg ikke noe bra. Jeg har en pil og bue, og det er alt. Jeg har bare et steinsverd. Fortsatt. Hvis jeg kommer i nærheten av deg og du er en traitor, så kommer jeg til å dø. Vil du ikke dø med pil og bue? Ja, men fortsatt. Jeg hadde bare svemmet fullt av piler inntil jeg døde, sånn at du ble litt skadet. Og jeg skal gå opp på enderkjøsten, da. Markus, vet du den der sangen som jeg viste deg noen uker siden som heter noe sånn her, Unleash the Dragons? Ja. Jeg har hørt på den sånn her 5 ganger da, og nå klarer jeg ikke å tenke på den der sangen. Det er noen som droppet et steinsverd utenfor! Ja takk! Yes! Gratis stuff er alltid det beste stuffet. Hvor er du egentlig? Og hva ble jeg? Hei! Hei, Markus! Hva er det du bare drar? Jeg stoler ikke på deg, jeg er redd for at du skal være trader. Jeg vet hva, jeg går opp her, jeg. Jeg skal til Twitter-testen, jeg.
Jeg vet at hvis jeg følger etter deg, så kommer du bare til å drepe meg! Hold deg unna meg! Nei, du, jeg er ikke... Jeg er ikke traitor, vet du. Hold deg unna meg, hold deg unna meg. Jeg vil ikke dø. Ok. Ja vel, jeg er ikke traitor, slapp av. Hvordan kan jeg sole på deg? Å, hei. Ikke skade meg, please. Kakemann prøver å drepe meg! Nei! Jeg stengte inn med kakemannen. Hjelp meg, Markus. Hadde kakemann. Bødder du? Nei. Jeg snek meg unna han. Jeg er redd. Hvor er du egentlig, Markus? Jeg vet ikke. Noen tror at jeg er trader, så jeg blir jaget. Jeg tror jeg også at du er, så... Hvorfor skyter du meg? Jeg gjør ikke det, jeg. Hvorfor tror jeg at jeg skyter deg? Jeg skal i hvert fall ikke ta oss og hjelpe henne med å drepe deg. Per Arvid! Jeg er ikke traitor! Jo, det er du! Det er ikke! Du bare lurer meg opp der ingen andre kunne ha sett meg. Jeg er ikke traitor! Jo, det er du! Nei! Gå i testeren, da! Ok, jeg skal gå i testeren! Gjør det! Åh, jeg død... Åh, du var traitor! Det var det jeg sa! Ok, ok, for nå skal jeg spoile, jeg skal spoile hvem som er trader. Nei. Klipper det også ut. Også må jeg drepe dem. Og se ut som en hacker. Ok, la oss se. Jeg kommer ikke til å si navnet deres, for jeg kommer til å, bare til å gjøre mer arbeid til meg. Kan du ta oss igjen til navnet deres? Eller vent, ikke gjør det, ikke gjør det, ikke gjør det. Kast! Åh, okay. Kom igjen, dude! Kom igjen, dude! Løp! Kaster? Ikke Kaster og Erik! Ok. Spoiler alarm, han står i vinduet. Vent, er det Erik? Erik, er det deg? Han er inni her, han er på bunnen! Ah, ah! Folk blir skjøpt... Du vet at han har lite liv igjen, ikke sant? Hvem da? Kaster, han som kjøper å skyte deg. Han falt ned. Au! Han prøvde å drepe meg! Han prøvde å drepe meg! Yeah! Er det... Erik? Er det deg, Erik? Nei, det er en tiger, det. Erik, hvor er du? Jeg skal se hvor han er, han. Erik... Åh, han er på utsida. Åh, hei, du! RAR! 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 Nei! Jeg prøver å hjelpe dere, folkens! Jeg prøver å hjelpe dere! Jeg lukker! Ja, nå angriper de Erik! Wow! Pass på å grepe bjørnen først! Hvis du likte denne episoden av meg og Markus, så trykk på liker, så skal jeg passe på å lage mer. Trykk på abonner for meg, bjørnen min! Og skriv i kommentarfeltet hvis dere vil at jeg skal spille noe mer, og da er bare en ting å gjøre igjen. Vi gjennom en ut, og ha det!